Ja, velkommen til 10. episode. I dag så skal vi snakke om basisteknikken i kognitiv terapi. Det er en av mine hovedteknikker, favoritten min i mange, mange år. Og den går ut på at en skal skrive ned den negative, ofte automatiske tanken, men bare en på hver side. Det finnes mange varianter av denne her. Det er mange som har et skjema der du skal skrive inn A, så skal du skrive inn B, og så skal du skrive inn C, og så skal du skrive inn alternativ tanke D. Jeg har funnet ut at det er lettere å bare dele en side i to. På midten og på venstre siden skriver du bare den ene negative tanken, og på høyre siden så skriver du de mange positive tankene. Og da skal du skrive mange positive mot den ene negative. Altså skriv ned så mange positive mot tanker som du kan. Nå skriver jeg mot tanker i parentes. For eksempel hvis du tenker at hvis den negative tanken er «jeg er dårlig mor», så kan det positive mot tankene være det at du kommer på alle ting som kan tyde på at du faktisk er en god mor. Du lager skolemat til deg, at du klemmer deg så ofte du kan, at du sier at du er glad i deg, at du lese historier for deg om kvelden, at du passer på at du får alt det trenger materielt sett. Ja, det er gode mottanker. Men i tillegg til det, så kan det være lurt å skrive ned positive tanker generelt. Det kan også hjelpe. Og da kommer man over på hvorfor tre gode ting hjelper. Jo, det hjelper å bare fylle på med positive tanker også, for å rett og slett blokkere ut alldeles den negative tanken. Og vi klarer ikke å tenke på stort sett mellom 5 og 7 ting samtidig. Så hvis den får omtrent en 7 positive ting, så detter den negative automatisk ut hvis den fokuserer på de positive. Så mange positive som mulig, og en skal ikke være så veldig kritisk til hva som skal telle som positiv tanke. Alt er ok, så lenge det er positivt. Og hvis det er veldig mange negative som presser på, så kan en skrive dem ned, men bare en på hver side. Grunnen til det er at hvis en skriver ned en lang rekke av alle sine negative tanker, så blir en veldig ofte helt overveldet. Sånn at en må på en måte drive en slags splitt og hersk politikk, der en skriver ned en negativ per side. Og jeg må bare si dette en del ganger, for det er så mange som gjør det feil, at jeg skriver ned mange negative, og så kanskje en positiv, og så kommer jeg tilbake og så sier jeg, nei, men jeg ble bare dårlig av å gjøre den teknikken. Når jeg da ser på hva jeg har skrevet, så ser jeg det at ja, det var jo en negativ og mange positive, ikke mange negative og en positiv. Så det viktige dette her med at den skal danke ut den negative med mange, mange positive. Og som sagt, ikke være så veldig kritisk til hva som skal telle som positiv. Så lenge det er en positiv tanke, så går det bra. Her kan vi ha litt eksempel. En veldig typisk negativ tanke er denne «jeg blir aldri bedre». Mange som har slitt med depresjon og sånt, spesielt de som til slutt kommer til behandlere i kommunene, de har slitt i mange, mange år, og ingen har klart å hjelpe dem før. Så de har den tanken «jeg blir aldri bedre». Og det vil styre de tingene de tar inn, det styrer filteret vårt, akkurat sånn som i tre gode ting. Da vil de slippe igjennom alt som tyder på at du aldri blir bedre, og så lar de være å se på det som tyder at du kanskje kan bli bra. Så det er en sånn veldig typisk negativ tanke. Jeg klarer ingenting. Da vil jo de positive tankene være å liste opp alt som en faktisk klarer. Det kan være mange ting, helt konkrete ting. Det er veldig bra hvis de tingene som er på den positive siden er konkrete. Sånn at jeg kan sjekke det om det er sant faktisk. Jeg er en dårlig mor. Den der er veldig typisk. Det er veldig sjelden jeg har en kvinnelig pasient som har barn som ikke tenker at hun er en dårlig mor. Ganske typisk for hun føler at hun ikke har gitt deg så mye tid, for hun er så deprimert så mye av dagen. Ok, men hvis vi analyserer det og ser hva hun faktisk gjør for ungene sine, så ser hun det at hun faktisk er en ganske god mor. Ok, men så kommer hun til et problem. Det er veldig mange som, når de har begynt med den teknikken her, så begynner de å skrive «jeg er så deprimert», «jeg er så lei meg», «jeg har sånn angst». Men den kan en egentlig ikke argumentere mot. Du kan ikke argumentere mot at du er deprimert akkurat nå. Ok, da hjelper det å sette inn fordi.
bare sett en liten fordi prikk, prikk, prikk etter den setningen, hvis det ikke går an å finne en positiv mottanke. Jeg er så deprimert fordi jeg klarer ingenting. Jeg er så deprimert fordi ungene mine ikke er glad i meg. Jeg er så deprimert fordi ingen snakker til meg på jobbet, for eksempel. Så hvis det er en setning som beskriver en følelse, så hjelper det veldig godt å sette til ordet fordi, og da får den svaret. Så det var slutten for i dag. Velkommen tilbake neste veke. Til de av dere som abonnerer på dette her. De av dere som ikke har abonnert allerede, det er mulig å abonnere på ved å sende en e-post til kjmelli@online.no. Så kan dere få abonnere på den serien. Det er 500 kroner for kommuner og 100 kroner for enkeltpersoner. Og kommunene får da lov til å kopiere det til alle de vil innenfor kommunen, og enkeltpersoner får lov til å kopiere det til alle sine pasienter. Ok, så hvis dere likte disse 10 her, så meld dere på kjmelli@online.no. Ha det!